Heia! Vi i en liten miniserie her på det som står i Johannes evangelium kapittel 3 og vers 1 til og med 21. Og jeg har lyst til å oppmuntre deg til å lese disse versene for å få en helhet i det som deles her. Vi tar ikke et vers ut av sammenhengen og liksom gjør et eller annet greia med det, men det finnes en helhet i dette. Nikodemus kom til Jesus om natta, for han var kanskje litt redd for at andre skulle se han. Og da hadde han lyst til å komme dit litt i skjul, for han hadde noen spørsmål og han undret litt. Disse tingene at han faktisk kom til Jesus og gjorde dette, var jo med å forandre livet hans. Han møtte Jesus, livgiveren, og det er det jeg har lyst til å oppmuntre deg til. Enten du ser på andakten her og tatt imot Jesus for mange år siden, så har jeg lyst til å oppmuntre deg til å prate litt med Jesus, la ordene komme ut av munnen din og fortelle hvordan dagen din er, for han har lyst til å høre det, og så bare være sammen med han. La han få lov til å påvirke deg med sin glede og sin fred og så videre. I Johannes kapittel 3 og vers 9 til 11 så står det dette. Hvordan kan dette skje? Det er jo Nikodemus som spør. Jesus svarte, du er en lærer for Israel og vet ikke det. Sannelig, sannelig sier jeg det deg. Vi taler om det vi vet og vitner om det vi har sett, men dere tar ikke imot vårt budskap. Så det vi vitner om og det vi har sett er det Jesus sier. Han forteller om veien til himmelen, han forteller om livet, han forteller om hvem Gud er. Han sa jo i evangelium at han ikke kommet for noe annet enn å vise oss hvem Gud Fader er. Så når vi blir kjent med Gud Fader, så er det gjennom Jesus, gjennom det livet Jesus levde, gjennom de gjerningene han gjorde, og så videre. Og her ser vi litt på hvordan han møter mennesker, hvordan han møter meg og deg. Når tvilen og tankene våre romesterer litt, så er Jesus der og oppmuntrer oss til å ikke fokusere på tankene, men fokusere på hans ord. La hans ord få lov til å møte oss i akkurat der vi er, i akkurat den situasjonen vi står i akkurat nå. For det er akkurat nå bibelverset virker i vårt liv. Og det er det jeg har lyst til å oppmuntre deg til. Jeg har sett det når mennesker tar imot Jesus, jeg har bedt frelsesbønn med dem, og jeg har sett så mange ganger hva som skjer med dem når de ønsker Jesus velkommen inn i livet. Og det har jeg lyst til å oppmuntre deg til, enten du har vært frelst i mange, mange år, eller akkurat blitt frelst, eller kanskje ikke blitt frelst ennå. Prat med Jesus og inviter han inn i livet, inn i situasjonen du står i. Og så skal du få kjenne det, at det fylles med fred, det fylles med glede, fryktanker og alle de der tingene, det må forsvinne i Jesu navn. Og så kommer fred, glede og hvile og så videre. Gud velsigne deg, og ha en vidunderlig dag.